Da har jeg den store ære og glede å erklære Fornebu senter for offisielt åpnet! Ja, jeg mener at disse tiltakene selvfølgelig kommer for sent, men nå kommer de da. Det er klart at den forrige handlingsplanen den manglet dette forebyggende tidlig arbeidet. Og vi har kanskje vært for lite flinke til å se dette som en del av det arbeidet som skjer ute i kommunene. Det er vanskeligere for kommunen å jobbe direkte overfor en del innvandrerfamilier og innvandrermiljøer. Dette her er jo en bred måte å få til en samtale med unge mennesker om verdier. Kunnskapsminister Torbjørn Røe Isaksen besøkte Vennla barnehage på Nesia for å se på hvordan Asker-barnehagene jobber i forhold til tidlig innsats samt kompetanseutvikling av de ansatte. Dette er jo sånn vi vil at barnehagen skal bli i Norge, rett og slett. Vi kommer jo til barnehagen i Asker fordi de er veldig, veldig flinke. Nå er det også viktig i forhold til denne handlingsplanen at en ser at det å hindre at folk blir radikalisert, det å hindre at de kommer så høyt opp i pyramiden at de ender hos politi eller PST, har jo enorme gevinster for den enkelte, og da en enorm samfunnsgevinst, og det bidrar også til å redusere trusselnivå. Hva ser du på som Ruters største utfordringer i årene som kommer? Det blir jo å holde tritt med befolkningsveksten og klare å bygge ut det tilbudet i tilstrekkelig grad for å møte det. Selvfølgelig så er det ikke noen politisk oppgave å bestemme forbruksmønstre til folk, men merkepress for foreldre, det er en uting. I dag har velgerne stemt frem en historisk sterk valgseier for de borgerlige partiene.